så sklir jeg ned bakken, lander på ryggen, lukker øynene, lager trutmunn. I dag så er det Selma fra NRK Super som skal få lov til å dele sin fine historie. Og du har vel fått en rolle i den filmen du nå skal se? Ja, og jeg spiller Selma. Du spiller Selma. Men det finnes også en heldig gutt i denne historien her som fikk lov til å kysse Selma. Hvem er det som spiller han? Det er Hasse Hope. Ja. Men har denne filmen et navn, eller? Den heter Kysseleken. Den gang Selma fikk sitt aller første kyss av den kjekkeste gutten på skolen ved navn Daniel. Historien starter i første klasse. Jeg har akkurat begynt på barneskolen. Jeg har gått der cirka et halvt år. Og jeg er dødsforelsket i en som heter Daniel. Han går i klassen min. Ja, som førsteklassing så var jeg veldig genert. Jeg var veldig liksom, jeg tørte ikke å si så mye i timen og sånne ting. Men jeg hadde mye sånn, jeg var veldig opptatt av gutter og veldig opptatt av liksom det som skjedde rundt meg av ting, ja. Jeg har akkurat begynt i førsteklasse. I klassen min så går det en som heter Daniel. Veldig sånn søt og kjekk gutt egentlig. Sånn litt sånn rampete gutt på en måte i utseendet. Han har blondt hår. Han er litt høyere enn meg i første klasse. Og har en litt sånn gutteaktig tøff stil. Han sagga alltid med buksa. Det husker jeg. Og jeg bestemmer meg for at han og jeg skal bli kjærester. Og det går et halvt år, altså jeg er langdistanseforelsket i et halvt år hvor jeg bare ser på Daniel hver eneste dag. Og det eneste jeg klarer å tenke på er at jeg har lyst til å kysse Daniel. Og så kommer endelig muligheten. En av venninnene mine sier at vi skal leke kysseleken i friminuttet. Og kysseleken den går ut på at guttene løper etter jentene, og jentene skal løpe alt de kan for å ikke bli kysset av gutten. Jeg spotter jo at Daniel skal være med på leken og er i lykkerus, for da vet jeg akkurat hva jeg skal gjøre. Og så begynner vi, og guttene begynner å spurte etter jentene, og alle de andre jentene, de beiner jo, så altså, alt de kan, de vil ikke bli kysset av guttene. Men jeg har en litt annen plan, for jeg har veldig lyst til å bli kysset av Daniel, så i mitt hode så bestemmer jeg meg for at når vi løper ned den ene grusbakken, så skal jeg tilfeldigvis falle. Og det er det sånn at jeg på en måte, jeg løper, jeg ser at Daniel løper bak meg, jeg skjønner at dette her er muligheten min til å få et kyss av Daniel. Så med et lite uheld, så sklir jeg ned bakken, lander på ryggen, lukker øynene, lager trutmunn. Jeg tenker bare at nå skjer det. Altså dette er noe jeg har ventet på et halvt år, ikke sant? Så jeg kjenner at det kribler i hele kroppen. Jeg klarer nesten ikke å ligge stille, jeg klarer nesten ikke å lukke øynene, for jeg er jo livredd for at det plutselig ikke er Daniel som har løpt etter meg. Men når jeg kjenner at Daniel kysser meg, så bare blir jeg får en følelse at nå er livet komplett. Nå kan jeg egentlig gi opp, for nå har jeg fått alt jeg trenger. Så det er bare en sånn skikkelig lykkerus jeg kjenner på inne. Helt til slutt, har du og Daniel kontakt i dag, eller? Vet du hva? Jeg har ikke sett Daniel på mange år. Jeg aner ikke hva han driver med. Jeg tror ikke jeg er venn med han på Facebook engang. Så Daniel, hvis du ser denne her... Nei, ikke gjør det, jeg har kjæreste. Men hyggelig, Daniel. Takk for kysset. Det glemmer jeg faktisk aldri. Åh, for en nydelig, nydelig tolkning av Selma Kattkryp. Ja, jeg tror det var akkurat sånn denne historien skjedde. Men dere, i løpet av denne videoen her så har det dukket opp et bilde av en Hollywood-skuespiller. Og grunnen til det er at det er rett og slett Selma sin kjendis. Crush. Og nå har vi en oppgave til alle sammen, ikke sant? Og det er hvis dere fant det bildet, skriv inn tidskoden når det bildet var der i kommentarfeltet, og da blir det med i trekningen av dette kjærlighetskittet her, hvor det er masse ting man trenger for å feire kjærlighet. Det er noen bamse som både kan brukes hvis kjærligheten feiler, og da har du noe å trøste deg på, men også hvis det er noen du faktisk er veldig glad i, sånn som jeg er veldig glad i Silja. Ja, og vær så god. Og så kan du også gi hele esken, egentlig, for det er utrolig mye ting som beskriver kjærlighet i esken. Mye godt å vinne, altså. Så engasjer dere i kommentarfeltet. Og helt til slutt, husk å... Lik videoen, abonner på kanalen, trykk på bjella. Har du ikke trykket på bjella, eller har du ikke trykket på abonner, så er det ikke bjella der, og det er derfor den ikke er der. Så trykk på abonner, så du kan trykke på bjella. Og følg med på alt det andre vi kommer til å lage, fordi det blir mye morsomt fremover. Ja, og så må vi se en ting helt til slutt, og det er at det kommer selvsagt en helt ny kjærlighetsvideo neste uke, og da er det historien til selveste... Stian Blipp. Yay! Følg med! Yeah! Ha det godt da! Ha det bra, trykk på videoen som er rundt her!